Vittorio Emanuele-monumentet og nasjonalfølelsen. Romas skjebnefortelling kan grovt deles inn i tre hovedfaser. Den første er antikken, fra ca. 753 før Kristus til ca. 300 etter Kristus. Den andre fasen er pavetiden, fra ca. 300 til ca. 1870 og nasjonstiden fra 1870 til vår tid. Tilsvarende grovt kan vi påstå at disse fasene er synliggjort i tre hovedverk – Forum Romanum i antikken, Peterskirken fra pavetiden og Vittorio Emanuele-monumentet fra nasjonstiden. Vittorio Emanuele-monumentet, eller Il Vittoriano, er en koloss. Den er heller ingen bygning i vanlig forstand, selv om det inne i sokkelen er hult ut noen rom som kan brukes til utstillinger. Anlegget er først og fremst et massivt monument, noe som rett forstått betyr at det er laget for et budskap som skal minnes og huskes. Noen vil si at Il Vittoriano brøler dette budskapet utover byen. Endelig var Italia samlet med Roma som hovedstad. Takket være slåsshelten Giseppe Garibaldi, strategen grev Kabur og den godmodige kong Viktor Emanuel 2. Litt motstrebende ble kongen hentet ned fra Piemonte i Nord-Italia, der familien regjerte. Nå sitter han til hest midt i monumentet og veier 50 tonn i bronse. Over tyve mann hadde kranselag inne i hestebuken før bakparten ble sveiset igjen, så stor var den. Naturlig nok var den daværende paven, Pius 9., rasende over at Roma ble tatt fra ham og sendte bannbuller i alle retninger på vei til Vatikanet, der han murte seg inne. Én av bannbullene traff kongen, noe som såret den fromme mannen dypt. Men da kong Viktor Emanuel ble syk og lå på dødsleir noen få år senere, skal paven ha vært på besøk, og de to gamle ble forlikt. Raushet er også en del av Romas historie. Den store fortiden Alt ved Il Vittoriano strutter av nasjonalfølelse. Steinkjempen står som et hvitt fjell over de urørlige æressoldatene som flankerer den ukjente soldats grav under rytterstatuen. Nasjonalmonumentet sto for det meste ferdig i 1911 og var faktisk beskjedent i størrelse sammenlignet med flere av de andre forslagene i arkitektkonkurransen. Selv steinen som ble valgt, skulle vise at situasjonen var unik. Følgelig ble det ikke anvendt tradisjonell marmor som i antikken, og slett ikke travertin, som var typisk for pavetidens kirkefasader. I stedet ble bygningen oppført i en kritthvit kalksteinsort fra Brescia i Nord-Italia, i nærheten av der kongen kom fra. Statsministeren var deleier av steinbruddet, som man kan vel anta at begrunnelsene ikke bare var idealistiske, men uansett hadde man ikke regnet med luftforurensningene. Hvert tiår må monumentet renses for å få bort de sorte tjærebekkene som renner ned fra utstikkerne. Alle flatene på monumentet er dekket av relieffer med muskuløse menn og like muskuløse kvinner. Rett under kongen står gudinnen Roma fremstilt som seierens atene mot en bakgrunn av gull, inn fra hver side skrider det høytidelige rekker med triumferende helter. Den ene rekken representerer fedrelandets kjærlighet, og den andre representerer industri og arbeid. Riktignok eksisterte det knapt nok en fabrikk i landet på det tidspunktet, men man kunne jo håpe. Dessuten finnes ikke ett eneste kristent symbol på monumentet. Det betydde ikke at folk ikke var troende, men at pavedømmet som statsmakt effektivt skulle overses. Alt annet ved monumentet skulle føre tanken hen til imperiet og keisertiden. Det var slik Rom så ut, korrigerte professor Hans Petter Lorang sine norske studenter for mange år siden. De var dypt skeptiske og kunne ikke skjønne hvorfor de måtte besøke noe så uromersk som Il Vitoriano, og som dessuten minnet om både en skrivemaskin og en bløtkake. Rundt om tripper det seiersgudinner på korintiske søyler og vifter med vingene, akkurat som de gjorde det ut mot Forum Romanum i antikken, og på takene raser de frem i hest og vogn, akkurat som keiserne gjorde på toppen av triumfbuene. Og ikke bare detaljene, men også hovedformen er hentet fra antikken. Den brede trappen, de store terrassene og søylerekken på toppen, hadde man sett før, både i Sefsalteret i Pergamon og i Fortunas eller Skjebnegudinnens tempel i Palestrina. Det siste var uten tvil for å minne om at gudinnen fortsatt kunne trengs i en skjebnetid for Italia. Den store rivningen Det viktigste for imperiet-uttrykket er allikevel beliggenheten. Nasjonalmonumentet skulle ikke legges hvor som helst i en tilfeldig bakgate eller utenfor bymurene. Kolossen skulle plasseres midt i det historiske hjertet, rett for enden av antikkens triumfgate og helt inntil kapitol, den gamle gudehøyden. Hensikten var å vegetere på historiens tungtvektere. For å få det til så måtte det rives. Alt som lå i skrenten opp til kapitol, og som var i veien for planene, skulle bort. Det gjaldt både et pavetårn og noen uryddige klostre, og boligen til Rafael. Også boligen til Michelangelo ble revet i de etterfølgende oppryddingene. Fra vinduene sine nær kapitolplassen hadde han kunnet følge byggingen av Peterskirkens kuppel, han arbeidet jo bestandig. Fasaden på huset hans ble tatt vare på og er gjenoppført på Gianicolo-høyden. Også en hel barokkirke. Sankta Rita ble plukket ned og flyttet til et sted i nærheten. Det samme ble et renessansepalass, Il Palazzetto, som ble satt opp igjen stein for stein ved siden av det store Venezia-palasset fra 1400-tallet.1Venezia-palasset med sitt tunge hjørnetårn tjener som den ene veggen i Piazza Venezia. For å skape symmetri så ble plassen utvidet på motsatt side av den gamle bygningen, og et helt barokkpalass ble revet. I stedet ble det satt opp en slags kopi av Palazzo Venezia, og som typisk for tiden ble laget for et bankselskap. På utsiktstårnet over det smale palasset som ligger til venstre for Corson, når man står med ryggen til Il Vittoriano, er det skrevet Bonna Parte med store bokstaver. I denne bygningen så bodde Napoleons mor i eksil etter at keiseren i 1814 var blitt styrtet. I det grønne karnappet på hjørnet pleide Letizia Bonaparte å sitte og se på livet utenfor. Hun overlevde sønnen sin med 15 år og hadde mislikt det meste av hva Napoleon fant på, hun mente han var for liten til alt det store, og møtte heller ikke opp til sønnens kroning i Notre-Dame i Paris. Keiseren tok hevn og fikk henne plassert midt i maleriet som skulle dokumentere begivenheten. Nå sitter hun der for alltid og gremmes over at Napoleon kronet seg selv og gjorde paven til statist. Opprinnelig var Venezia-palasset bolig for Venezias ambassadør i Roma, derav navnet både på palasset og plassen foran. På 1920-tallet flyttet Mussolini inn. Fra bygningen holdt diktatoren flammende appeller om å gjenreise det romerske imperiet, men imperialismen han ropte ut fra balkongen, lå allerede uttrykt i Il Vittorianos former ved siden av, Roma hadde underlagt seg Italia for annen gang, så hvorfor ikke fortsette å underlegge seg mer, det hadde jo gått så bra første gang. Det store grepet Skrelles alle ornamentene bort ser man at Il Vittoriano egentlig består av bare tre enkle grunnformer. Den ene grunnformen er en konkav som dannes av den buete søylerekken på toppen av bygningen. Den andre er en konveks som springer motsatt vei og dannes av den buete terrassen under kongestatuen. Den tredje er trappen som løper ut i Piazza Venezia for enden av Via del Corso. Årsaken til valget av både konkaven, konveksen og trappen er tydelig, Il Vittoriano skulle tilpasse seg Triumfgaten fra antikken, for konkaven skulle danne en avslutning på korsoen sett fra nord, som et utspent seil mellom to paviljonger tøyes søylerekken av støtet fra den lange hovedgaten som tar fart helt fra Piazza del Popolo og ender i nasjonalmonumentet. Kom veksen skulle danne en start på Korsson, sett fra sør, som en stor bølge springer terrassen frem mot Korsson og bringer med seg kongen ned til gaten, han er ved å ri inn i gateløpet og skal føres videre derfra helt til Piazza del Popolo i den andre enden, og trappen ut mot plassen skulle forene de to retningene i Via del Corson. For sett nordfra blir Korsoen formidlet opp til kongen, sett sørfra blir kongen formidlet ned til Korsoen. Slik forankres Vittorio Emanuele-monumentet i Romas historie. Med sine hovedformer er det et svar på korsons løp, og derfor en uløselig del av den romerske genius, den romerske ånd. Så får det heller være at norske studenter kanskje fortsatt rynker hovmodig på nesen. I nærheten av Vittorio Manuele-monumentet er det særlig tre spisesteder som kan anbefales. Alle tre ligger ut mot avskjermede plasser og har uteservering. Spisestedet La Taverna delgi Amici vender ut mot Piazza Margana. Plassen er omkranset av middelalderbebyggelse og er å finne inni kvartalet til venstre når man står med ryggen til Il Vittoriano. Et annet spisested er Vecchio Roma, som ligger ut mot Piazza di Campitelli. Plassen domineres av en barokk kirkefasade og er å finne i kvartalet inn fra Via del Teatro Marcello, som løper til venstre for Il Vittoriano når man står med ryggen til monumentet. Restauranten Il Giardino Romano ligger i i Via del Portico d'Otavia, Atten, i et område til høyre for Via del Teatro Marcello. Stedet har et indre gårdsrom med uteservering.